governments don't rule the world. Goldman Sachs rules the world. Ja, velkommen til en ny episode av podcasten Tid er penger, en podcast med Peter Warren. Jeg tror det den 25. episode. Det det. Jeg tror det cirka et år siden vi gjorde det første gang også. I hvert fall la det ut. Og i dag har vi veldig mye å snakke om. Så før vi starter så vil jeg gjerne presentere vår partner som IG Markets. IG en nettmegler for private investorer og tradere som kanskje litt mer aktive i finansmarkedet enn investorer. Og som også vil ha moderne teknologi og plattform. Hos IG kan du handle et bredt spekter av markeder, alt fra norske til utenlandske aksjer, long eller short, til valuta, råvarer, eksotiske råvarer som apelsin og kakao, noe vi skal snakke om senere i dag. Tillegg til statsobligasjoner og mye annet. IG ble grunnlagt i Storbritannia for over 40 år siden og har like over 150 000 kunder. Det norske markedet blir betjent fra Stockholm. Og før vi starter så skal jeg spille av en liten del av vår samtale med Erik Hansen fra IG Market som spilles i slutten av denne podcasten. Så da blir det et lite utdrag fra den samtalen nå. Jeg skulle si at de fleste av mine kunder som kräver lite mer avancerade verktyg, lite mer charts, lite mer teknisk analys, lite mer funktioner. De gillar att handla i pro real time. Och då är vi igång. Det är ganska mycket som har skett sedan sist. Så kan jag uppsummera lite till då. Bitcoin upp. Bitcoin upp. Det är du glad för? Ja. Jag är ju det. Aksja er mer eller mindre flat. Nå ser jeg bare på amerikanske aksjer. Vixen er ned. Litt turbulent, men ned. Og ja, du har dollarne opp. Det er noen råvarer som har flyttet veldig på seg. Så det er mye som skjer nå for tøyder. Ja, det er det. Det er ikke som siste halvdel av fjoråret hvor det var nesten ikke volatilitet. Nå ser vi volatilitet rundt omkring overalt. Altså i fjor var det jo for så vidt volatilitet i kryptovaluta, men annet enn det så var det veldig lavt overalt. Men hva var det som skjedde i Vixen? Du nevnte det før vi startet nå. Jo, altså Vixen her for, hva blir det, cirka en uke siden nå, så stiger den 10%, egentlig på bare noen minutter. Noen sier at det var en halvtime, og dette skjer om morgenen. Og det som er at det sammenfaller med fixingen for den månedlige VIX-kontrakten, altså den som har månedlig forfall. Og det som er interessant med dette her er at en trader går inn og kjøper S&P 500-opsjoner, altså som da VIX-en blant annet måler, og disse S&P-opsjonene, han kjøper da opsjoner som vil tjene penger på om S&P 500, altså den store amerikanske aksjeindeksen, faller med 50% på en måned. Og han bruker 2,1 millioner dollar i premie. Så han satte 2,1 millioner dollar på at amerikanske aksjemarkedet halverer seg på en måned. Det er ganske mye penger. Men det er antageligvis ikke det som var hensikten med denne handelen. Tvert imot så er hensikten, mener man at hensikten med handelen var å få VIX-en opp. Og det lykkes de med, fordi når han kjøper denne opsjonen, så presser det opp VIX-en, og VIX-en stiger da 10%. Du har, jeg tror det fra 8.30 til 9.30 på morgenen lokaltid, altså Chicago-tid, hvor de da måler VIX-en, og da skvetter den opp 10%, og det man mener da at det var markedsmanipulasjon. Og det har man jo, det hevdet man jo også tidligere i år, hvorvidt det var eller ikke, det vet jeg ikke, men det var jo mange som mente at det var manipulasjon når VIX-en gikk rett opp til 50%. Ikke bare manipulasjon, men jeg mener jo også at litt i likhet med Libor, at det er selve sånn grunnleggende hvordan VIX-en regnes ut og fungerer, ja. Så er den også på en måte designet for manipulasjon. Ja, så det kan være sårbar for det, og hvorfor man mener at dette er manipulasjon, det er fordi dette var den opsjonen som var tilgjengelig, som ville få størst effekt, altså for en gitt antall dollar, ville denne få størst effekt på VIX-en. Og derfor så mener man at denne opsjonen ikke var tilfeldig valgt, altså den. Men hvor mye kan man tjene på å gjøre en sånn
Nå så ikke jeg på den åpne balansen, men det er klart at du kan tjene voldsomt på det, ikke sant? Det kommer igjen på hvor giret du er og hva du har av posisjoner, ikke sant? Hvis, for eksempel i VIX opsjoner da, for det finnes jo opsjoner i tillegg til futures på VIX. Så hvis du da har, altså hva var den skvatt fra 15 til 17 da, mener jeg at det var. Og det er klart at hvis du for eksempel eier en 16,5 call, altså kjøpsopsjon, som du har betalt bortimot ingenting for dagen før, så sier seg selv, ikke sant, at den kan gå mange 100% opp. Jesus. Ja, og da er det en fixing, lite, ikke sant, og da er det en fixing som gjøres, ja. Slik at det er en avregningskurs. Så det blir avregnet mot, så det er ikke det at du må ut og selge den igjen etterpå, ikke sant, og si at ok, du får ikke gjort så mye for du, her, fordi du skal selge denne posisjonen, og da klemmer du markedet ned igjen. Trengte ikke å gjøre det. Det er en avregningskurs som blir satt. Jeg har selv opplevd det samme skje en gang i DAX-opsjoner for mange år siden, og da endte den avregningskursen på en DAX-nivå som ikke hadde vært handlet hele dagen, altså den var helt vekk fra faktisk det nivået DAX-en hadde ligget på, og så settes den avregningskursen. Og vi trodde at den kursen da ville bli annullert, fordi det var åpenbar manipulasjon, men det ble ikke det. Det ble ikke det, det lot den gå igjennom. Men hvorvidt du kan fortsette å gjøre den type ting, det er klart at myndigheter blir oppmerksom på det, og det er mange som klager. Og da antar jeg at de har satt seg opp i stolen ved neste måned og følger med på dette. Men Libor fikk jo, de holdt det jo gående i 20-30 år. Ja, men der har du veldig, ikke sant, der har du ikke sånn 100% hopp, ikke sant, der er jo veldig små hopp, eller veldig små bevegelser som betyr enormt, ikke sant, fordi ja. det fastsetter jo renten for alle lån. Alle lån som har Libor som benchmark. Så du kan tenke deg hva banker tjente på å presse den Libor litt oppover, altså med bare altså andre decimal var nok til, ikke sant, til å være svimlende summer. Det er vanskelig også å finne det som var så rart med Libor-skandalen, grunnen til at det ikke ble en ordentlig fullblodsskandale. Det er litt vanskelig å finne offrene, fordi at det er så subtilt, ja. Ja, så offrene er jo alle som har lånt penger. Ja, egentlig, men så er det liksom, la oss si 100 kroner. Ja, men du kan si at ta de store, ikke sant, de store selskapene, ikke sant, ta, altså, innenfor bilindustrien, altså innenfor hva som helst, som har store lån, milliardlån, så er det ikke 100 kroner dette dreier seg om, det dreier seg om ordentlig beløp, men ja, ikke sant, altså, beløpene, altså, i forhold til hva, altså, det er jo volymet som gjør at dette ble så mye penger. Skal vi se, vi skal gå videre til en liten personlig avsløring, tror jeg. Men før det så må jeg si noe jeg glemte å si i introduksjonen. Det skal være et seminar 22. mai på Latter i Oslo. Skal du på det? Med John Bollinger? Ja, jeg tror, altså, hvis jeg er i landet så kommer jeg til å gå på det. Det er et kjent navn, Bollinger. John Bollinger, ja, ikke, ja, det er ikke han som fant opp champagnen, men jeg mente Bollinger Bands. Ja, riktig. Og, altså, jeg har jo brukt det, altså, på forskjellige måter i bortimot 30 år, tror jeg. Det er et slags gjennomsnitt av altså den standard Bollinger, ja. Altså helt standard, det er å ta et 20-dagers glidende gjennomsnitt som du beregner en to standard avvik ut fra hver side, altså, og det utgjør båndene. Og per definisjon da, så skal jo det da fange opp 95% av alle bevegelser, slik at du kan bruke det på to måter. Du kan si at når kursen da nærmer seg det øvre båndet, så går du short og nedre båndet, så går du long. Men vi fant mye mer interessante måter. Altså vi gjorde det også, men vi så på hvor bredt det båndet var. For hvis det båndet var veldig smalt i forhold til historisk utvikling på båndet, så ville vi kjøpe opsjoner. For da ventet vi større bevegelser. Da var det som egentlig for oss å drive en form for korttelling, selv om vi laget en mer sofistikert kortteller. Så var det som at nå begynte risikoen, altså nå skulle du være på den siden av markedet. Så du kan si det er litt den der kjøp når det er billig, selv når det er dyrt, og folk gjør det jo gjerne det motsatte, men Bollinger, altså gjennom han fant opp, og, så jeg tror vi aldri egentlig brukte det på akkurat den måten som Bollinger egentlig tenkte det. Det er sikkert lett, man kan sikkert gjøre det også, men med stor interesse, altså vi fant forskjellige måter å bruke dette på, å sammenligne bredden på båndet med historikken.
Og så laget vi indikator ut ifra det, og så laget vi utregninger på basis av det. Men det er interessant, det er en veldig stor profil som kommer hit. Hvis du har lyst til å signe opp, så må du gå på ig.com/no. Da er det topp. Top altså jeg vil jo si at hvis vi, for de som er interessert i teknisk, kall det kvantitativ eller modellbasert eller hva du vil, ikke sant, den type trading, så er han jeg har ikke hørt John Bollinger snakke, jeg har heller aldri møtt ham, men jeg ville, altså han er nok absolutt verdt å høre på. Ja, det tror jeg altså. Og veldig veldig bra get for IG. Jeg var imponert over at han fikk han inn. Ja, samme her. Men kan vi gå litt til din personlige... Du har gjort noen investeringer. Ja, altså, jeg ikke noe annet enn det jeg sa altså, forrige gang når du spurte meg om at du refererte krypto da. Ikke sant? Og det var, gjør du noe... For jeg sa at jeg synes disse nivåene var fornuftige. Jeg likte de nivåene. Og, så det er ikke noe annet enn det. Altså at man gjør som man sier. Og foretar noen investeringer. Hva du har kjøpt da? Men altså, jeg har gjort det jeg sa jeg skulle gjøre. Altså med andre ord at jeg har tilgang til fonden på dette området og forvaltere på dette området som er langt flinkere enn meg, som ikke minst får en helt annen tilgang til dette enn det jeg gjør. Ikke sant? Altså, veldig mange har hørt om ICO-er, altså disse nye kryptovalutaene som kommer ut, men disse her er såpass kjente i markedet og såpass interessant å få med at de får tildelinger til rabatt bare, altså det er interessant bare å ha dem med, og det gjør på en måte at du kommer ofte gunstig inn, og ikke bare det, men de har teknologene, altså de har noen av de virkelig kjente teknologene fra Bitcoins historie, ikke Satoshi riktig nok, han er ingen som vet hvem er, men de som har vært tidlig inne og vært med hele veien til å vurdere disse ulike prosjektene. Så sånn sett så ser det jo, så er det jo på en måte interessant, men det må jeg si at det går nesten ikke, altså, hvis du er i en samling med 10 mennesker, så er det garantert en eller annen som kommer bort og spør meg om kryptovaluta. Helt garantert. Og enten fordi de har et syn på det selv, eller fordi de ikke forstår det, eller et eller annet, men det blir fort en diskusjon om det. Og det som er det interessante med det, og la meg bare dra det i en litt annen kontekst, for dette fikk jeg nå høre, jeg hadde et møte tidligere i dag, og det er en som forteller meg at Norsk Tipping hadde 5,1, tror jeg det var, milliarder på bunnlinjen i fjor. Og det er verdt liksom sånn å tenke seg om, og angivelig så har Aftenposten skrevet om dette på leder, ikke lest artiklen, men du kan si at folk har en interesse for, altså hva er det du får ut av tipping, lotto og alt dette andre? Jo, du får muligheten til en distribusjon som ikke er normalfordelt, ok? Altså det kan gå til null, høyst sannsynlig kan det gå til null, men du kan få en gevinst som er langt, altså som er mangedobling. Og det er det som trekker folk mot krypto, til tross for at hvis du ser på hva er en kryptovaluta? Jo, det er en kode som ikke er regulert av noen myndighet, som ikke er styrt av noen sentralbank, og som du ikke kan anvende mange steder. Slik er det i dag. Ikke sant? Det er det du har. Det er kode som har de der følge egenskapene. Men det vi ser på er jo ikke hvor det står i dag, men hva det eventuelt kan bli i fremtiden. Og det er jo det du... Men, og at den distribusjonen, altså fordelingen av utfall, det kan gå til null, men det kan også gå uendelig bra. Så det er ikke, altså du går ikke inn i kryptomarkedet hvis du er ute etter 5% avkastning i år eller noe sånt nå. Du går for i håp om at dette skal gi 100 000, eller hva det måtte bli. Så det finnes jo på en måte et marked, altså hvis jeg var i en pensjonskasse i dag, det er klart hvis en pensjonskasse kan ikke ta en stor allokering i kryptovaluta, for den kan gå til null. Men hvis de bruker en liten andel, la oss si at de brukte 1%, da det verste som skjer er at liksom, hvis dette går til null, er at det påvirker resultatet ditt med 1% negativt i året. Men hvis dette går liksom 10 000 eller et eller annet sånt, så syns det på bunnlinjen. Så den asymmetriske distribusjonen av utfall, den gjør det interessant å ha et lodd i krypto. Men altså, man må jo tenke seg om uansett, og dette er jo penger som
i hvert fall som du må ha råd til å tape hvis du er inne i, inne i det markedet. 32 milliarder på topplinja, 5 milliarder på bunnlinja. Ja. Norsk Tipping. Ja. Så du kan ta litt av de 32 milliardene og kjøpe Bitcoin. For eksempel, ikke sant, 32 milliarder. Altså, det, har de... det er så tragisk at jeg bare jeg, ikke, jeg har ikke ord for det. Og jeg vil jo hevde at sannsynligheten din for å få en gevinst, i hvert fall hvis du er, la oss si, noen, fondet typisk er i mellom de 10-25 største av kryptovalutaene, at du skal få noe ut av det, altså at det skal bli til mer enn null. Det, altså, det, jeg tror den er ganske god. Men slik at jeg, og er du heldig og dette her drar, så kan det jo bli veldig, veldig bra. Så det, jeg tror det er det som tiltrekker folk. Men det er som jeg sier at bruk lottopengene dine, tippingpengene dine og så videre. Nå tror jeg kommer jeg til å få sinte telefoner fra Norsk Tipping helt sikkert. Mm. Og veldig mange som har spørsmål om Bitcoin. Nå får jeg en telefon fra Hamar. På Hamar. Ja. Men har du hørt om han, altså det er jo han, han som DN skrev om han, amerikaneren som var liksom tragisk skjebne, han alkoholiker, han arvet fra Mellon Bank og Drexel, tror jeg det var. Så han var dobbelarving av dit og en enorm formue, og så brukte han 2 millioner dollar på Ripple i 2014. Og det gikk til, og det gikk til 1 milliard før han døde. Mens i Norge er det jo angivelig en som også har tjent 1 milliard, men dog krone. Er de lette pengene tatt ut nå, eller er det faktisk oppsiden? Det er liksom, nei, altså, jeg priser de tingene fra 0 til 10 milliard. Altså, altså, jeg vet ikke, men det har, altså, det har observert, og det er at og folk som er langt nærmere på en måte det som foregår enn meg, og langt flinkere når det gjelder dette her enn meg, de trakk seg vekk fra det markedet i begynnelsen av året, i år, altså faktisk i slutten av året og i fjoråret og i begynnelsen av året, de, da trakk de seg vekk, ville ikke ha noe med det å gjøre, og de er nå kommet tilbake igjen. Og det ser jeg på en måte som et godt tegn. Men det, dette må ikke oppfattes at liksom, løp og kjøp dette her, fordi du må virkelig vite hva du driver med. Du må, kjøp og kjøp. Ja, altså du må altså, ha en eller annen tanke bak hvor dette skal, altså en eller annen plan. Det er som dette som alle andre investeringer gjelder, og i hvert fall så godt du kan. Men en liten prosentandel av totalformue, er det? Ja, altså du kan si, hvis du, kan, altså, hvis du har penger å bruke på tipping og lotto og disse andre tingene, så kan du vurdere om du skal bruke noe av det på dette. Men tenk deg hvordan en rik familie som har solgt et industriselskap allokerer verdiene. Ja. Det er jo som regel, kanskje la oss si 40% i næringseiendom, som gir uendelige altså, inntekter ut livene til alle. Og så har du kanskje 20-30% i aksjemarkedet, og så har du spredt utover, så har du alltid allokert kanskje mellom 1-10% til sånne Hail Marys, som kan gi 1000-10000% avkastning. Mesteparten går til helvete, men litt av poenget er jo å fange potensielle oppsider. Ja. Men nei, likevel så må du gjøre liksom din jobb, du bør gjøre en due diligence på hvem du har med å gjøre, og så videre. Ja. Ikke sant? Og det kreves her, fordi altså, bare se på resultaten i år. Ikke sant? Altså i fjor så gjorde jo aldri veldig bra, for da gikk jo dette til himmels. Og i år så tror jeg den der Eureka Hedge, den der indeksen som blant annet måler forvaltere som, og fond som er i dette her, var i hvert fall ned 50, jeg tror den er litt høyere nå, ned 50%. Men jeg kjenner forvaltere som er opp 30% i år. Før eller etter skatt? Det er jo før skatt, fordi de er ikke norske. Jo, men skatt er jo et reelt problem for nettopp Bitcoin. Ja, kommer an på hvor du er i verden, ikke sant? Ja, i hvert fall i mange land. Det fond jeg her refererer til er i Hongkong. Er det 28% skatt på ja, Norge? Jeg vil jo tro de, altså nå skal ikke jeg gå god for det, men jeg vil jo tro at det er en finansinvestering med 28%, ja. Kan du trekke fra tapene? Det vil jeg tro, men igjen, jeg tror ikke du kan det på poker. Er ikke det som er med poker, at det er kun gevinsten du betaler for? Du vet ikke, selv om jeg synes det er mye bra med poker, altså spille poker, fordi det er mest av den type spill, er mest likt markedet, fordi det er mange ukjente der, ting du ikke har oversikt over. Så har jeg ikke spilt det selv, så jeg vet ikke. Men, så det der må man undersøke. Har du spilt poker? Nei, altså, på gymnasiet kanskje, eller noe sånt. Seriøst? Ja, jeg tror jeg endte opp med å vinne en udrikkelig vin.
faktisk. Ja, virkelig. Hvordan var det? Nei, det var fordi han som skulle egentlig ut og han fikk ikke kjøpt det. Altså, det var vel sikkert en flaske vodka eller hva det var det som var. Og så fikk han ikke kjøpt det, men han kom tilbake med en eller annen der muskatdruevin eller nøttvin eller et eller annet sånt. Det smakte kjetting. Du drikker ikke så all verdens mye. Men vet du hvem som drikker mye? En alfahann. Ja. Dette var mitt forsøk på en overgang. Ja, det er en interessant. Ja, det, men det er jo en morsom overgang. Kan jeg lese en overskrift på Daily Mail? Ja, kom igjen. The cost of being an alpha male. Study reveals testosterone fueled hedge fund managers like those in Wolf of Wall Street are more likely to lose money, commit fraud and get fired. Ja, men hvis jeg kan, altså jeg har jo da lest den rapporten som det, dette kommer fra, og det er The University of Central Florida, og Singapore Management University som sammen har gått. Og det de har gjort er at, bare for å ta grunnlaget, de har tatt bilder, altså de har fått bilder av 3000 hedgefondforvaltere, og så har de målt ratioen mellom ansiktets høyde og kjevens bredde. Og hvis nok skal det være slik at hvis du dundrer på med testosteron, og spesielt hvis du boler og den type ting, altså bruker du som et anabolsteorid, nå er det jo et anabolsteorid, så vokser kjeven din. Altså, jeg tror hele hodet vokser også, faktisk. Ja, det er mulig, men det er i hvert fall denne ratioen, ja. Som altså mellom høyden på hodet ditt, målt fra haken opp, og bredden målt rundt kjeven. Det var ganske morsomt, fordi det var en, skal jeg ikke si helt hvor det var, men det var en norsk der hvor som ble spurt om han liksom brukte den type midler og svarte absolutt nei, og så viste de bilder før og etter av samme person. Dette er en veldig kjent person. I Norge? Ja. Det var morsomt. Det var morsomt. Nå vet jeg ikke at du skal begynne å spekulere på det. Jeg kan si en person da. Jeg kan si en person som har sagt men han har brukt. Men dette skjedde, ja. Han er referert til flere ganger som du fortsatt ikke vet hvem er. Joe Rogan. Ja. Han har vel verdens største podcast. Og så har jeg sagt flere ganger til Peter at liksom, han gjør det og det, og sånn funker podcastverden. Og han, hvis du ser han på 90-tallet, så er han sånn spinker lite, tynt hodet, og nå har han et helt gigantisk hode. Og han har sagt at han har brukt human growth hormone og sånne ting da, så... Okay. Så det här stämmer, du kan ju säga det. Ja. Men poängen här är i vart fall att nu vet jag inte vilket förhållstal som på något sätt indikerar högt testosteronnivå, vad det förhållstal ska vara, men det är klart att alltså går du tillbaka i mäklarrummen, alltså tillbaka i historien idag, så är det ju väldigt mycket kvanter som sitter där. Alltså kvantitativa matematiker, statistiker och så vidare, men går du tillbaka igen så var det ju ett bra stöjnivå och tryck. Så var det ju liksom typisk så var det helt enkelt sagt att det liksom var ett sånt testosteron filled environment. Men bunnlinjen är att dessa har då studerat dessa här och så har de då selekterat dem på de med högst testosteron. Och då har de då funnit ut att i genomsnitt så har de 5, så levererar de en avkastning i året som är 5,8% lavere än de som har hoppas jag mer normala ansikter, om du vill. Och inte bara det, men att hvis du ska då få in investorer och är den typen, så hvis investorerna også er høytestosterone mennesker, de velger ikke vaskekluten, de velger han som stundrer og strutter av testosteron, de velger de. Slik at fond i fond, altså ta morsomt, altså jeg vet, nå har jeg ikke målt ansiktet Anthony Scaramucci, men liksom han er perfekt. Ja, altså han ville jeg jo tro kunne falle i den elsker kategorien. Elsker Scaramucci. Ja, men han, ikke sant, han ja, men drev han, Skybridge. Jeg tar opp bildet av han nå. Ja, men han drev Skybridge. Veldig firkantig ansikt. Ok, men han drev Skybridge, jeg er helt sikker på at liksom du neppe fant at han investerte i hedgefond som var forvaltet av folk som hadde sånn bowlingkjæle utseende, for å si på den måten. Jeg kommer på en spøk nå. Her jeg bare forbereder, jeg er veldig dårlig. Burde man skifte navn på, altså bytte navn mellom alfa og beta i det tilfellet?
Ja, den er ikke dum. Den er ikke, den er, det er jo ikke noe dårlig spøk. Det er jo faktisk den må, jeg, må jeg tenke litt på faktisk. Dårlig, men dårlig det, delivery men, ja, men jeg ser jo hva du mener. Men fordi, altså for dem som ikke vet, beta er markedsretning og alfa er mer avkastning. Ja, riktig. Hvis du leverer 5% mindre på grunn av at du 5,8, er en nesten 6, ja. Ja, på grunn av at du er en alfa, altså, ja. Det er jo et hav, ja. Men da må du også se, altså, det har vært gjort mange studier, altså, jeg, tidligere på dette, for jeg har jo studert det i forbindelse med psykologien. Så på dette med høy testosteron og hvor, altså, hvordan det gjør deg, altså hvordan agerer du, ikke sant, hvis du er det. Og nå har jeg jo ikke tenkt på min egen sånn der ansiktsutforming, men jeg tror ikke det er spesielt bredt, men vent litt, jeg må sjekke. Ja. Jeg tviler på det, men i det, altså, du kan si at jeg har jo drevet med en, altså, mye risikosport gjennom årene, og det er liksom ofte så tror man at høytestosteron gjør det. Og det vet jeg ikke. Mange vil beskrive det som en høytestosteron. Ja, det kan godt hende, men jeg vet jo at når jeg ser karakteristikkene til høytestosteron mennesker, så har jeg en del av de dårlige egenskapene som ligger i det. Temperamentmessig, det der at du tenderer til å trade mye, så jeg har liksom måttet men jeg har systematisk på en måte jobbet med det. Med å redusere på en måte antall transaksjoner. Nå snakker vi ikke om high frequency, som er modellstyrt, men liksom det at du handler selv når du foretar, slik at du på en måte forsøker å korrigere for de svakhetene. Om jeg har klart det på godt hånd, det vet jeg ikke, men jeg har jo følt på kroppen hva det vil si å sitte der og kjede deg og finne ut at nå må jeg gjøre noe, og så tar du en handel, og så er dette klokken 4 på en fredag, og alle andre går, skal ned på puben, men du kommer klokka 11:30, for da har du sittet og slitt med en sånn drittposisjon til klokka 11:30, til du slutt bet i det sure eple og kom deg ut med et tap. Null volum, null noe. Ja, ikke sant? Det var bare helt oppløst. Når du kommer i amerikansk lunsjtid på en fredag, ikke sant? Da sitter du gjennom en god halvannen time uten at det skjer en ting. Er ikke det den verste tida i uka å trade etter lunsj? På en fredag? Jo, altså, jo, USA, definitivt. Altså, du må gi deg etter at Europa og USA har møttes, altså den tiden, si fra klokken 2:30, si 2:30 til kanskje mot 6. Norsk tid? Kanskje, ja, norsk tid. Er det hver dag eller bare fredag? Nei, det er hver dag, men du, ikke sant, i og med at Europa har tenkt å gå hjem, så faller det der volumet av raskere på en fredag. Så du må liksom justere for sånne ting. Men jeg kan fortelle deg en ting om poker da, siden du ikke vet noe om poker. Jeg vet noe om poker, men eller, jeg vet ikke, du vet ikke, du har ikke følt på det. Nei, kom igjen. Når i gamle dager, når grunnen til at folk spilte så mye poker, altså grunnen til at det var så mye penger i poker, var at det var så mange suckers. Og den beste tida på døgnet du kunne tjene penger, var den tida når amerikanere kom hjem fra byen. Ja. Og så var den full og satt seg ned for å spille poker. Ja. Og jeg vet hedgefondforvaltere som har gått fra byen for å få med seg den der. Altså, de har gått edru fra byen og sittet oppe og ventet på den gjengen skal sette seg ned og begynne å spille poker. For det var der du tjente penger. Ja. Du trengte en sucker. Ja. Mens nå er det ingen sucker igjen i poker. Det er ingen som spiller poker lenger. Så nå er det bare proffer som sitter der. Og det er jo litt sånn som aksjemarkedet er nå, så veldig mange markeder. Bitcoin har jo vært en litt sånn sucker-marked, der det er masse sånne blåøyde kjøpere. Så der er det jo, når vi har snakket liksom i forbindelse med en episode eller bare generelt, så har Peter flere ganger omtalt bitcoin som nå skal det snu, eller det og det nivået. Og det tendenserer til å treffe hver eneste gang. Så det kan virke litt som markedet på en måte nesten er umodent. Er du enig i den? Du mener at jeg fanger opp de umodne? Nei, at det er lettere å se for en proff, fordi at det er tidligere stadie. Ja, altså det er to ting med det der. At det ene er at det er mulig, og nummer to er at jeg bør slutte med det der mens jeg har en god track record i det der. Fordi, så lenge du gjør det privat, så er det ingen som bryr seg. Nei da, det er sant, men altså, nå ser du jo ting i kryptomarkedet som du ikke har sett før. Og var det forrige uke, lurer på om det var tidlig i forrige uke, hvor noen smalt til med 100 millioner dollar, solgte bitcoin i 100 millioner dollar inn i markedet. Det er klart at da beveger det seg, altså. Gjennom future, eller? Nei, fysiske markedet. Det var på en av børsene, bare traff markedet med en, altså, så hvorfor? Ingen vet hvorfor.
Ingen vet hvorfor dette her blir gjort, om det var noen som kastet kortene eller hva det var, men det ble gjort ekstremt brutalt. Bare rett ut, altså noe som ikke har vært gjort før. Det har aldri vært gjort i en sånn enkel handel. Nå tar jeg og treffer alle kjøpskursene til jeg er tom. Det er vanligvis, altså da har du enten så har du panikk, eller så har du en plan med det. Det er jo snakk om at det er at det er veldig metodisk manipulasjon i markedet. Det er vanskelig å si om det er det eller ikke, men... Ja, men den er ikke så lett å manipulere i og med at du har flere børser. Altså, dette er komplisert, for jeg har folk som tilknytter altså, teknologi til et antall børser, og det skal flyttes mellom wallets, og det er mange ting som må stemme for at du skal... altså, jeg sier ikke at det er umulig. Ja, det er, altså, du kan visst manipulere med veldig små beløp, hvis du vet at markedet er veldig sårbart på et eller annet tidspunkt, hvis du da bare selger et relativt lite antall coins, så kan det faktisk bevege seg en del. Men hva hadde du fortalt meg om nå? Nå har jeg redde glemt det før episoden i dag. Den tradingen med digitale bilder, eller hva det var? Ja, det var nytt for meg. Dette var nytt for meg. Det fikk jeg høre i forrige uke. Da, ja, kattebilder. Har det her et navn eller noe? Så du kan finne det her med en sørbar. Ja, altså, du må bare, jeg vet ikke, prøv digital cat photographs eller et eller annet sånt, men i hvert fall, det markedet oppstår i slutten av fjoråret, var det enten i desember eller de siste månedene av fjoråret, så begynner man å, altså ren auksjon på kattebilder. Og kattebilder går fra, altså dette er bare et bilde av en katt, men det må garanteres uniknessen at det ikke finnes flere kopier. Og det var kattebilder, altså bilder av en katt. Folk tror jo at folk tror at det er et akronym for et eller annet, men det er faktisk bildet av den der firbente vennen som ikke går så godt sammen med hunder. Et digitalt bilde, ja. Så du kan ta screenshot av. Ja, og det går, altså, og sånne bilder blir handlet fra opp til $100,000. Ok, her har jeg det. Over Ethereum. Ja, det vet jeg. Ja, det er blockchain. Ja, ja, det er CryptoKitties. Ja, ok. Men du sa du hadde... Var det ikke noen nordmenn som hadde tradet der også? Jo, det var det. Det var... vi skal ikke nevne hvor han jobbet, men det var en kar som jobbet i en banks valutaavdeling som heiv seg på dette her greiene, og... og betaler $1,000 for dette her, hvorpå alle rundt tenker at han er helt noldus. Altså, det må jo være fullstendig idiot. For å så selge det noen dager senere for $13,000. Han gjorde det her rundt 5. desember også, for jeg tror det her var veldig kort levd. Ja, men det er riktig. Det var i desember jeg fikk høre at dette hadde skjedd. Jesus Christ. Så, men tatt i betraktning at hvor langt gikk den her, Kata? Nei, det gikk visst til 100,000. Det var helt sykt. Han mistet oppsida. Ja, ja. Men altså, alle rundt synes han var en idiot som betalte $1,000. Ja, helt ærlig, jeg synes fortsatt han er en idiot, altså. Ja, ja. Det der men, er jo gambling i verste sort. Ja, men han er en idiot hele veien til banken, han. Ja. Altså, han bryr seg om hva folk har. Så en mulighet. Jo, men det her community er fortsatt aktivt, altså. Ok. CryptoKitties. Ja, jeg har ikke researcht det, men jeg satt i en middag hvor en fortalte meg denne historien. Og det er en reliable source, og ja. Her er Harry Potter Kitty. Det er det. Husker du, det var noe som heter Pet Rock på 70-tallet? Ja, det husker jeg. Og så var det sånne bamser. Det er jo til forvekslingslik sånne bamser du kunne kjøpe i USA. Jeg husker ikke hva det heter. Der du samlet på, så var altså hele greia var at den var så sjelden. Aha. Så sier de, her er sjelden. Og så sier folk, ja, jeg vil betale $10 for det, så blir det 20, så blir det 100, så blir det 500. Så folk blakker seg jo på å sitte og så bare hause masse sånne barneleker egentlig. Og så kollapser selvfølgelig markedet. Ja, ja. Et eller annet, hva faen heter det der? Ja, uansett. Det er akkurat det samme. CryptoKitties. Ja, det er uansett interessant, synes jeg, at folk bruker... Men, altså, i Silicon Valley så er de jo utrolig opptatt av kyllinger. Det er jo litt mer måtte håndfast da. Men det ble et statssymbol, ja. Sånn det, at ja, det er verdt 10-20 ganger. Som flamingoer her i Florida. Det er det. Å skaffe seg flamingoer. Hva er det her jeg tenker på? Billige penger. Ja. Alt for mye penger. Ja, for mye penger. Folk kjeder seg og gjør sløve ting. Det er jo det.
husker jeg jobbet med en kar som hadde en interessant teori. Han sa at når når det var for mye penger i et eller annet system, så hadde den stått dukket opp som en sånn, altså det er også en slags svulst på et annet sted, på helt sånn merkelig sted. Plutselig så bare på Island. Og så har du en eller annen obskur britisk fotballklubb. Plutselig så kommer det noen inn og byr en milliard dollar eller milliard pund for en fotballklubb. Så kommer det inn på sånne rare steder. Og det er et sånn bra symptom på bare, ja. Men nå er det noe annet. Altså du ser i økonomien, altså som følge av den teknologiske utviklingen, altså ser du at folk kommer opp med ideer, helt nye ting. Nabobil er jo en av dem, ikke sant? Ja. Altså hvorfor bare folk kommer på, låner du ting, vi bruker apper til å gjøre det, massevis som kommer ut av det der, hvor folk klarer å skape noe nytt. Og kanskje det ikke er noe, men de klarer å skape, de klarer å kreere, og de klarer å omsette det til penger. Jeg er jo litt fascinert av hvordan at folk griper dagen. Altså så lenge folk gjør ting lovlig, ikke lurer noen, altså de griper dagen, ser muligheter, utnytter de mulighetene. Jeg synes det er spennende. Det er en veldig spennende tid, og det som er spennende med denne tiden her er at det går så fort at de klarer ikke, altså normalt sett så klarer myndighetene å regulere bort alle forsøk nesten. Men her går det så fort og i så mange retninger at myndighetene rekker ikke å regulere dette her i gjeld, slik at du får virkelig sjansen til å løpe med ballen til en billig penge da, altså den som gjør det, kan ta den, løpe videre liksom, og få seg en posisjon før andre klarer å på en måte ødelegge det markedet. Men vi er jo på en måte i et drømmeverden nå. For det er en verden der enhver idiotisk ting får mulighet til å blomstre. Ja. Ressursene sitter så løst. Og du har risikomidler. Husker du 2003 hvor lite risikokapital det var som var tilgjengelig? Etter jeg startet et firma da, det gikk jo ingen vei. Det var jo ingenting. Jeg visste ikke hvem jeg skulle snakke med en gang, fordi at det var ingen penger. Og nå er det jo, spesielt på grunn av SoftBank da, som har pumpet inn, jeg tror, ja, 100 milliarder dollar inn i venture-verden. En verden som egentlig er ganske liten. Det er jo ikke så mye penger. Hvor gjerne 4-5 kroner tapes, ikke sant? Altså, ja, men mer enn det, tror jeg. Ja, sikkert. Altså, du hører jo bare om de vellykkede. Altså, snakk om informasjonsasymmetri. Ja. Det gjelder jo akkurat den verden der, hvor de bare går og forteller om de suksessen de har hatt, og de andre nevnes ikke. Det er litt sånn trist at jeg kjenner en som driver et firma som er helt fantastisk. Og han gjør ting som er veldig sunn business. Bare sånn helt sånn, når du hører han forklare det, så er det bare helt sensasjonelt, gjennomtenkt og bra, og bare alt er så grundig. Og så leste jeg aviser, jeg vil lese det, så leste jeg om en eller annen fjott som sier han har funnet opp noe som bare er liksom, prøve å være mellommann på en ny ting, og så er det. Og så blir han hyllet før han har gjort noe. Ja, ja. Og det er en sånn, apropos asymmetri, altså gjennom, altså en næringsdrivende som faktisk klarer å bygge opp generasjonsvelstand, den blir aldri omtalt, for de søker ikke omtale. Nei. Mens de som liksom nesten spesialiserer seg på å søke omtale, som har tusenvis av artikler skrevet om seg før de har tjent en krone, så det er litt sånn, det sier jo selvfølgelig noe om samfunnet, det er jo det folk vil lese om. Jeg er enig, og så har du jo det der at det er jo morsomt, for dette har jo vært, og jeg tror kanskje vi nevnte ved en annen anledning, hvor noen endret navnet på selskapet sitt til krypto, det var Long Island Ice Tea. Ja, ikke sant, Long Island Bitcoin eller Long Island Blockchain, eller hva de kalte det, ikke sant, og tok fullstendig av. Og altså, jeg tenker på han som du refererer til, som har bygget opp en bedrift, altså, ikke sant? Altså, det er utrolig. Nøkkelen er på en måte å hive inn et eller annet populært buzzword i navnet, ja, og så flyr det. Å være en litt med nesten sånn internettklovn, synes jeg er et veldig bra, det er veldig bra begrep. Det er ikke jeg som har kommet på navnet da, men det er på en måte, det symboliserer veldig mange som får mye oppmerksomhet. Så jeg synes det ofte kan være lurt å sjekke og gjøre grunnarbeid og lese regnskap og sånne ting, for veldig ofte så er det ingenting bak store utsagn. Mens Norsk Tipping derimot, der er det masse mye. Ja. Og dem snakker ikke så veldig mye med. Litt over 5 milliarder på bunnlinjen. Du hadde en teori om Donald Trump, som du har lufta før.
Nå har han drevet å snakke ned olje veldig direkte. Ja. Tror du ja, det, han ble det? Jeg aner ikke, men jeg synes jo det er påtagelig. Altså, at han, altså han, før det så skulle han jo gå løs på Kina for å ha brukt devaluering av valutaen sin. Så altså da, nå skulle han angripe Kina. Og han har ikke mer peiling enn at kinesisk valutaen, altså det er jo dollaren som har svekket seg, ikke kinesisk valutaen. Dollaren har jo svekket seg mot den, han har ikke fått med seg det engang, så han anklaget kineserne for å drive snikdevaluering av valutaen sin. Og så hadde dollaren falt i forhold til kinesisk valuta, det er bra. Og så har den andre, men nå ser du at, håper jeg, den makten bak ordene hans har kortere og kortere levetid, og det var vel nå på fredag, hvor han går ut og sier at oljeprisen er for høy, ikke sant? Og skal gjøre noe med det. Stygge Saudi-Arabia, dette skal ned, dette skal vi gjøre noe med, og oljeprisen faller vel en dollar eller et eller annet sånt, men ender dagen høyere. Så... Og altså, han har da nevnt 19 selskaper, altså med negative fortegn, og nå, altså, nå tar han vel, altså det var vel ikke nok, så nå skal han liksom opp og så prøvde han da på kinesisk valuta, og så nå på olje, så det er tydelig at han jobber seg oppover stigen for å se hvor, men altså andre vil jo kalle det der en form for markedsmanipulasjon. Ja, det er jo det. Men det som er artig er liksom spekulere, la oss si at det er sant. Hvor mye kan du tjene på å vite 100% sikkert på at olje skal falle? Det er klart enormt, fordi hvis du ikke, som altså, vi snakket om forrige gang, ja, det vet jeg ikke, fordi altså, noen må ta den posisjonen for deg, og det aller enkleste er å ta det gjennom kortsiktige opsjoner, fordi hvis du vet, altså i dette tilfellet så kunne han ikke vite akkurat hvor mye det skulle slå ut, men han vet i hvert fall når han sier det, og slik at du kan kjøpe den opsjonen med kortest tid til forfall, litt sånn usannsynlig ut av pengene, altså la oss si $2 under der hvor vi er, selv om det ikke falt så mye som $2, i det øyeblikket dollaren faller umiddelbart. Oljen faller. Ja, unnskyld, oljen faller umiddelbart med $1, så farer den i været. Den går voldsomt. Ja, hvor mange prosent er det? Ja, mange 100%. Mange 100%. Og hvor mye kan du, hvor stor volym kan du kjøpe? Ja, det vet jeg ikke, ikke sant? Det kommer jo an på en, om du gjør det bare på, la oss si at dette fikk jo ikke bare en innvirkning på amerikansk olje. Dette slår inn på brent olje, slår inn på arabisk light, ikke sant? Dubai light sikkert også. Hel hev av forskjellige råoljekvaliteter. Sikkert også i de andre, altså derivatene av olje, slår det inn. Så hvis du liksom har spredt deg litt her, sånn, så er det mye penger å hente. Og Gud hjelper hvis du i tillegg har brukt OTC-markedet, hvor de store oljekontraktene går. Er det mulig å tjene $1 milliard og komme unna med det? Vet ikke. Om du kunne gjøre en milliard på det. Og close traden. Ja, close traden med en milliard i gevinst. Vet ikke. Jeg måtte studert volumtallene for å se hvor mye. Ikke sant? Det handles jo, ikke sant? Som i valutamarkedet, det handles for store volymer om dagen, men det er klart å capture den. Du skal tross alt ut av den du har også. Så. Men at du kan gjøre flere 100 millioner, det tror jeg. Det tror jeg nok at du kan gjøre. Jeg er helt skråsikker på at den her teorien din stemmer nå. Ja, men altså jeg tror at det var nok enda større, fordi prosentene blir større, ikke sant? Altså når du går på enkeltselskaper, når du nevner dem, Amazon og disse, da tror jeg at det er mulig å dra unna med mye penger. Det er klart, hvis du gjør oljelaster i dette her, så kunne du gjort det, ikke sant? For det er store, da kjøper og selger hele laster. Det er jo mye mer. Altså et helt skip, liksom. Ja, et helt skip, ikke sant? Jesus. Så da, hvis du vet hvor det skal, ikke sant? Du har shortet olje, og så, du har pent og rolig shortet olje i terminmarkedet. Og i det dette her skjer, så slutter du et skip. Ikke sant? Da kan du levere den oljen, da slipper du liksom noe annet. Da slipper du egentlig å gjøre motforretning en gang. For du leverer oljen til Cushing i... Ikke sant, i Oklahoma eller et eller annet sånt. Da... Når man eier fysisk olje, er det sånn du ringer kapteinen på skipet og snakker med han, eller? Nei, jeg har bare gjort det. Jeg har bare eit fysisk olje en gang, og det var ikke med vilje, for å si på den måten. Hvor mye? Nei, det var bortimot en skipslast. Hva skjer da? Ja, det var ikke... Altså... Får du sånn her dokument, sånn som når man... Altså, dette burde vi tatt, blant den der... burde ha en egen sending over mine største tabber, men dette er en av dem. Og det som skjer, at jeg hadde posisjoner i olje som skulle forfalle, og det skulle forfalle den dagen.
Men oljebørsen i USA, eller, som er da i New York, den stenger klokken 9 norsk tid. Det jeg ikke hadde fått med meg, og det var jo bare min egen dumhet, det var ingen å skylde på, det var at forfallskontrakten, den kontrakten som forfalt den dagen, den stengte klokken 8. Så jeg driver og handler i dette her når plutselig ingenting skjer. Altså, for jeg har jo fortsatt, altså jeg er fortsatt short olje. Så jeg trenger å få tak i, eller å få tak i olje. Nei, jeg eide olje og trenger fortsatt å selge den. Jeg driver og spreddet mellom det og neste måneds kontrakt. Hvor plutselig liksom, it doesn't make sense for meg på skjermen, fordi jeg får jo ikke slått den her igjennom. Og da, du trykker på knappen og ingenting skjer. Ja, da innser jeg plutselig at her er det et eller annet gærent. Og da, er jeg, da har jeg et problem. Og, hva gjør man da? Hvem ringer man da? Ja, da, ikke sant? Who do you call? Ikke sant? Da, Statoil eller liksom. Nei, altså jeg brukte jo de kontaktene jeg hadde, og heldigvis så hadde jeg en, altså jeg kjente en veldig stor oljetrader i markedet, som var så, altså egentlig ville jeg blitt fullstendig skrudd hvis det hadde ikke vært for vedkommende. Og det at de visste at jeg kjente han, gjorde at det var grenser for hvor mye de ville liksom skru meg. Og så holdt, det tok fra, altså fra, la oss si at jeg merket dette 7:50, det verste var at jeg hadde parkert oppe på Frogner. Jeg satt i bilen, og jeg kjørte derfra klokka 3 om natten. Altså det var så intenst at du vil ikke tro det, og at jeg ble sittende i bilen og frem og tilbake med dette her. Og du var ringt til USA? Ja, jeg ringte kloden jeg egentlig på det tidspunktet her. Men jeg fikk et megleforetak i Houston til å gå imot. Så, men, og det jeg ville gjøre var at, og da som en spread, slik at jeg ble kvitt den oljen jeg hadde, og så shortet jeg neste måned i en spread. Okay. Og først så forsøkte jeg bare å bli kvitt det jeg hadde outright, og det, altså, prisene var så dårlige at liksom jeg kunne gått på millionsmell. Men så endte jeg tror jeg endte opp med å betale $15,000, altså sånn for å gjøre dette der. Ja, det kostet deg å... Ja, å gjøre det, og det tjente jeg en dagen etter. Fordi da hadde jeg posisjon i olje for neste levering, altså dagen etter, og den gikk i min favør, så jeg tjente en det og mindre. Men for å si det mildt, jeg følte meg ikke som noe suksess, altså. Der jeg hadde liksom klart å lukke dette. Jeg tror vi klarte å lukke det til $30,000-$40,000 i gevinst dagen etter. Men jeg følte meg ikke akkurat som noe helt som hadde tjent $40,000 over natt, altså. For det var virkelig ubehagelig. Du har nevnt det flere ganger. Ja, det var skikkelig ubehagelig. Det var ordentlig ubehagelig. Apropos ubehagelig, altså, nå prøver jeg på litt overgang her. Vi har litt andre tema her, og en ting som har dukket opp de siste ukene er jo Norwegian shorterne som har blitt skviset noe så inn i helvete. Ja. Og det som jeg kommer tilbake igjen og igjen, for det er artig når jeg spør deg, hvor mye kan man tjene på en sånn trade, teoretisk? Og så jeg svarer alltid det samme, jeg vet hva som kommer. Du sier det er en opsjon. Så lurer jeg på, hvorfor er det så mange, både i Norge og utland, som skal shorte noe, og som da går outright short med aksjen? Når du har kostnader forbundet med det. Norwegian for eksempel er jo, nei, eller Tesla for eksempel er jo 10% det koster å shorte. Norwegian er, jeg vet ikke hva det er, men det er jo et beløp. Jeg vet ikke. Og så har du risikoen for at det blir trukket tilbake. Mm. Eieren kan jo på når som helst trekke tilbake aksjene. Og så har du da den enorme elefanten som er short squeeze. Eller at det bare går uendelig. Og plutselig, så du kan, det er ingen grenser som du kan ta på. Hvorfor shorte folk aksjer i stedet for opsjoner? Fordi de ofte er en long short fond som gjør det. Og de, altså det er en effektiv bruk av kapitalen deres. For hvis de er ute og shorter for eksempel gjennom opsjoner, så må de ut med opsjonspremie. Mens her bruker de aksjene de eier som sikkerhet for shortsalget sitt. Så det blir netto på en måte. Ja, helt riktig. Og derfor så gjør folk det på den måten. Og så er det at noen er allergiske mot å betale opsjonspremie fullstendig. Men hvor stor forskjell er det på opsjonspremie og det koster å shorte? Jo, fordi altså, opsjonspremien tar jo, altså hvis dette er en volatil aksje, ikke sant, så betaler du ganske mye opsjonspremie for å shorte, ikke sant? Fordi det større volatilitet er i den, det mer betaler du, og det lenger shorten du skal ha i tid, så vil du betale, ikke sant? Så det er mange faktorer her, så jeg har alltid foretrukket å gjøre det gjennom opsjoner.
Men og det er klart at i dette tilfellet her, så ja, den er jo ekstrem. Men det som er ekstremt er hvor mye aksjen stiger forut for meldingen. Og en trader gjorde meg oppmerksom på, eller en investor eller trader gjorde meg oppmerksom på, at det var at aktiviteten dagen i forveien, i det man gikk inn i sluttaksjonen, dette er en som trader Norwegian veldig mye, sa at det var unormal aktivitet. Det var det som alertet han, som fikk han til å sette seg frem i stolen og ikke like det som var, til å, her er det et eller annet. Og han sagt med en gang, her er det noe som foregår, men han var redd for at nå er det noen som, nå kommer det en nyhet om at, at de trekker inn aksjelånene, altså noen gjør det. Og det er klart at det, hvis du har kontakt med en lånedesk, ta for eksempel Morgan Stanley som er en veldig stor desk, så får du color av dem hvis du ber om det. Altså color, det er hva er det som foregår i den. Jeg var i samme situasjonen i 2007, da jeg ønsket å shorte spansk boligindustri, eller boligbygging, eller ja, de som bygget boliger og construction. Entreprenørene, og fikk beskjed om hver, og til og med bankene, men jeg fikk klar beskjed når jeg ba om color, at her skal du være forsiktig. Vi har sett folk bråtrekke tilbake, for altså de manipulerer markedet på den måten. Så du skal være forsiktig med å gjøre det på den måten. Du må gjerne låne, det koster så og så, men ha det i bakhodet. Eller den her er hard to borrow. Altså slik at det er ikke mye der ute. Det er ikke mye tilgjengelig. Så det er ofte lurt å vite sånne ting, og enklere, og derfor så tenkte jeg, ok, dette er ikke måten jeg har lyst til å gjøre det på, for jeg har ikke lyst til å bli skvist ut av denne her akkurat når jeg helst vil ha den. Så det ble ikke gjort på den måten. Men han du kjenner som trader mye i Norwegian, kan det være at han så de her kjøpene som ble flagget? Nei, han viste meg kursutviklingen, og jeg må innrømme, ved det blotte øyet så den litt annerledes ut, men han hadde sett på det statistisk, så med mye mer granulert enn det i hvert fall mitt øye var i stand til å oppfatte. Jeg forstod hva han sa, men British Airways visste jo hva de hadde tenkt å gjøre. Ja, og x antall altså, meglere involvert i det. Ifølge han så var det helt klart folk som handlet før den informasjonen jo, men kom ut. De gjorde jo det, altså selve handelen var jo informasjonen. Så de måtte jo gjennomføre de handlene før de skulle flagge de 50 centene. Ja, det er sant. Det vil jo... Men jeg vet ikke hvordan det blir gjort. Blir det gjort med en smell? Det gjorde vel ikke det? Altså, sånn, nei. Det hadde blitt gjort over tid. De kjøpte opp... hvis jeg husker riktig, så var det 4,81% de hadde kjøpt seg opp til. Sånn, helt opp til meldegrensa. Og så tok de den der lille. Men han påstår da at liksom dagen før, i det du går inn mot slutten av dagen, mot sluttaksjonen på Oslo Børs, da er det han ser at her er et eller annet. Og han med en gang tenkte at her er det noen som har informasjon. Jeg skulle tro han så volum da. Ja, det vet jeg ikke, for jeg har ikke studert det så nøye, men fordi han tok kontakt på basis av at jeg skrev om dette. Jeg skrev jeg husker ikke om jeg skrev en blogg, eller om jeg skrev en Twitter, fordi det var, jeg tror det kanskje var det, fordi det var en merkelig aktivitet forut for den Oslo Børs suspenderer den jo, da har den gått opp en 18%, så vidt jeg husker. Da, før nyheten, ja. Ja, da suspenderer Oslo Børsen rett og slett, fordi altså 18% oppgang her er et eller annet, og børsen gjør jo riktig i det, men da har det jo allerede vært, og så... Men et kjøp, altså så store kjøp som jeg snakker om, det vil jo naturlig presse opp en kurs masse. Jo, men du kan si at her er jo kjøpene altså foretatt over tid, ikke sant? Man gjør det på en smart måte, man går ikke inn og tar boom, 5% mine, man kjøper dette her opp, og så er det akkurat som du sier, når kjøper vi den der delen som gjør at vi må flagge. Ja. Så det har jo ikke vært vanskelig i Norwegian, som har vært så tung av selgere, og en av liksom, altså Dagens Næringsliv, vi hadde vel 3 dager på rad med hvor lett det var å tjene penger på short Norwegian. Mistenker litt selv det. men ikke det at jeg mistenker dem for noe, men det var jo også bunnen. Ja. Det var jo faktisk også bunnen for det. Altså når det da rekylerte oppover, så vi så aldri den kursen igjen. Men det er jo den klassiske Barron's forsideindikatoren, jeg vet ikke om du kjenner til den. Men når Barron's sier nå er det bear market, så skal du kjøpe, og vice versa. Altså at journalister har en tendens til å komme inn som den siste mannen. Så når de sier nå skal du shorte noe, så skal du se at du inversen der nesten alltid funker. Og jeg begynte å følge med på Dagens Næringsliv og alle de, for de gjør jo ganske, de tar jo ganske mange caller selv. Ja. Der de sier, ja, nei nå skal det opp, nå skal det ned, whatever. Og det har en tendens til å være bunn eller toppen.
de sier det på. Fordi at det er jo veldig naturlig at media er det siste som får vite noe på en måte. Men altså, det skal jo sies i forbindelse med Dagens Næringsliv. Det var jo at de... altså, det ga det jo grunner. Og, altså, det var liksom ikke bare at markedet går, derfor så skal du. Men de hadde jo på en måte en analyse bak hvorfor aksjen skulle ned og hele greia. Hvis og, de ikke blir kjøpt opp. Ja, og så har du, ja, og man begynte jo å kappes, men det, altså det du kan se det på er at man kappes om å bli mørkere og mørkere i synet, ikke sant? Og HSBC med analysen sin, eller forventningen om at dette skulle gå til 45, den var jo liksom, hvis ikke den ga bensin på bålet for shorterne, så vet jeg ikke hva ville gjøre det. De måtte jo alle følt at nå er vi i en kjempeposisjon, og så går dette her til de grader oppover. Men, det var jo en veldig crowded trade. Det, og det er jo en skummel ja, ting mulig, å være. Ja, mulig at det var det. Jeg har ikke fulgt med, jeg har bare lest at det skulle være mye shortere der. Men du kan jo forstå det. Men mirakuløst var det ingen som tapte penger til synlaten, for alle har sagt at de... Ja, alle har dekket inn. Så nok en god historie. Yeah, right. Det, ja, og du hører jo også den der, det var jo en eller annen selskap. Jeg så det i forrige uke, uten skal vi nevne navnet igjen. Da var det et eller annet selskap som plutselig kom med dårlige, gode nyheter. Og bare noen dager før så hadde noen av disse som du alltid ser i avisen er kjempeheldig. Jammen var han ikke heldig da. Ja. Har fått med seg, kjøpt opp bare et par dager før igjen han. Det er jo liksom sånn. Hadde jeg sittet i finanstilsynet og sett det der, så hadde det vært, altså hvis ikke det er som å hive bensin på bollet. Men tydeligvis ikke. Det er jo er ikke noe interesse for det der. Nei, innsiden han, nei, det driver ikke vi med. Det var verre før, tror jeg. Jeg tror det var verre før. Aner ikke. Altså på 60, jeg vet ikke hva det er. Når det var liksom Norsk Hydro stort sett. Ja, jeg vet ikke. Det var så lite, så du kunne manipulere. Du kunne corner the market, men det går ikke an å gjøre det noe lenger. Nei, altså... Utenom kanskje Norwegian. Markedsmanipulasjon er... ja, jeg vet ikke. Det er vanskelig å gjøre. Det snakkes mye om det, men det verste jeg hører er når folk snakker om at shortere manipulerer. Hvis det er en ting som kan teknisk liksom skive en aksje, så er det jo en short squeeze. Snarere enn en short påvirker ikke aksjen. Snarere er det motsatt. En short øker jo etterspørselen etter aksjen. Ja, det vil jo øke etterspørselen på et eller annet tidspunkt etter aksjer, men i det øyeblikket du selger på, du låner av noen og begynner å selge, så er det klart at du endrer jo tilbud etterspørsel i aksjen. Ja, men altså, alt stimulerer jo til mer salg. Ja, altså du stimulerer volymet. Mens en short squeeze vil jo fyke i været fordi at folk får margin calls. Ja, og bare at noen hører at det er short squeeze, så hopper jo gjerne folk på og begynner å kjøpe. Ja. Vet at noen har et problem. Og da blir det en short squeeze. Ja, sånn sett så er jeg jo helt enig med deg at det er kanskje... Ja, det er altså, kanskje å gjøre short salg ulovlig er det dummeste man kan gjøre under finanskrisen. Men, jeg skjønner ikke hvordan funksjon det skal ha annet enn å ødelegge markedet. Husker du det de dagene? Ja. Finanskrisen, det var... Ja, ja. Helt idioti. Men når vi er inne på det med manipulering, så er det jo morsomt at en UBS-trader nå ble både arrestert og skal tiltales for kursmanipulasjon. Mm. Og det er egentlig nøyaktig... Det er en blåkopi av det som var robotsaken i Norge. Det er Timberhill. Hva? Ja. Det er akkurat det samme hvor i robotsaken i Norge, jeg kjenner jo godt til den fordi jeg satt som jeg var oppnevnt som ekspertvitne i retten, eller sakkyndig, unnskyld, i retten. Og der har du da to stykker, jeg tror faktisk det var uavhengig av hverandre, den ene var en student, den andre var en trader, som har oppdaget et mønster i kursen på en aksje, og det er en robot som stiller prisene, som er market maker, og det er som du nevner Timberhill, og de sitter da, jeg tror det var Timberhill i Holland eller noe sånt, som stilte prisene på Oslo Børs på den der aksjen, og de oppdager da et mønster, så hvis de kjøper og så selger, så kan de få en gevinst ut av dette her, og de blir da, jeg mente jo, myndighetene var jo helt uenige, Økokrim var helt uenige. De mente at dette var markedsmanipulasjon, men jeg mente at dette var akkurat det samme som
skje hver dag, altså mellom mennesker på børsen, er at du prøver å se mønstre i hva andre gjør. Altså teknisk analyse er jo egentlig på å prøve å se mønstre og utnytte det på en eller annen måte. Og de blir frifunnet, dette blir anket og ender faktisk opp i Høyesterett. Og det hevdet jo da Høyesterett, som har da vittnet i Høyesterett. Det er ikke vanlig at du har vittner der i det hele tatt. Jeg tror jeg var også, jeg så på det da. Akkurat. I hvert fall så de blir frifunnet, men altså siden det så har i utlandet så har andre blitt dømt for akkurat det samme. Det var en fondsforvalter som ble dømt til 3 års fengsel. Og nå er det da en trader, en sveitser, som jobbet ved UBS i Stamford i Connecticut, som er tiltalt for det samme, og her ber man også om fengselsstraff. Men det vi vet, altså hele denne high-frequency trading market-makingen, er jo å forsøke å finne ordre og utnytte det. Så det kan ikke være slik etter min oppfatning, selv om Dodd-Frank, sier, som ble vedtatt i 2010, sier noe om dette med spoofing og den biten der, at en maskin kan få lov å gjøre det, men et menneske kan ikke få lov å gjøre det. Altså en trader får ikke lov å gjøre det, en trader får ikke lov å utnytte en maskin, men maskinen kan utnytte alle. Og det er det som er det paradoksale i dette her, er at det er ikke noe likhet for loven etter min oppfatning i dette. Altså enten må det være forbudt, og da er det også forbudt for maskinen å opptre sånn som de gjør, eller så må det være tillatt for alle å gjøre det, for hvis du finner en svakhet i en maskin, og det er ikke så lett å finne, finner du først en svakhet i en maskin og utnytter det, så må du ha anledning til å utnytte det på samme måten som maskinen utnytter menneskelige svakheter. Det er i hvert fall min oppfatning av det. Så jeg er litt forbauset over den vendingen det hele tar, men så kommer det en, på toppen av dette, så kommer det en nyhet at Steve Cohen, som er da SAC Capital, som da har mistet anledning til å drive hedgefond i et antall år, som er nå kommet tilbake igjen, han har nå investert i et selskap som har til hensikt å angripe robotene. Så men med teknologi. Det er han som Billions er basert på. Ja. Så Imperative Execution heter dette selskapet, som er et fintech-selskap som han investerer i, som da skal, altså de har sett seg lei på at roboter gjør det dyrere for pensjonskasser og andre å handle, fordi de oppdager. Men gjør dem det? Altså, ja, de er selskap og tjener jo ikke penger lenger. Nei, gjør de det eller ikke? Altså, på Norges Bank, Investment Management, altså oljefondet, har en årlig konferanse som er by invitation only, hvor de tar opp forskjellige temaer, gjerne i august-september, hvis jeg husker. Og for et par år siden, kanskje for 3 år siden, så var det noen nederlendere som presenterte en studie på hvordan high-frequency tradere opererte i markedet. Og jeg må innrømme at de hadde da fått lov å bruke data fra blant annet svenske Rorburfondene, de har fått lov av DNB Asset Management, og de hadde studert dette på Nasdaq i Stockholm. Og de hadde da funnet, og da hadde de sett mønstrene til disse maskinene, og faktum var at maskinene gikk imot, altså hvis fondene, altså pensjonskassene og de andre, var kjøpere av en aksje, så ville de være selgere i bortimot halvannen times tid, altså ville de faktisk selge hele tiden, forsøke, altså de ville gå imot handelen da, altså med andre ord ikke prøve å gå samme vei, ikke prøve å gjøre det dyrere, men de ville gå imot en god stund, for etter en viss tid så slo de om, og da ble de predatorial. Og netto så tjente high frequency traderne på dette. Det var ikke store beløp, det var ganske små. Og du kan si at det kan også være prisen du må betale for volym. Så det var ikke som om juryen har liksom kommet inn og sagt at dette er bare dårlig, selv om vi vet at det er enkelte der ute som kontinuerlig manipulerer, altså sånn at de pinger ordrene dine med bitte små beløp for å se om du er reell eller ikke. Og er du reell, så handler det ikke på deg hvis ikke den prisen er feil. Ja. Og det er utrolig frustrerende. Men når du ser på hva det er, så skal man faktisk tjene dem som er kjent, ja. Så går det jo feil vei. Ja, det gjør det. Men altså selskaper som,
Citadel og XTX er og Citadel offisielt hva de tjener? Er de tallene åpne? Ja, det tror jeg at de er. Men de, det finnes de, og det har endret seg. Altså, flow traders begynner å gjøre det bedre. Altså, det har jo vært en veldig avskaling og en konsolidering av en del av disse high frequency firmaene. Men det som Cohen og disse skal lage er en egen dark pool som skal bekjempe disse her andre. Ja, akkurat, ja. Og hvor de rett og slett tar sikte på å bekjempe robotene, altså. Skal lage en egen dark pool, ja, altså, så de skal slippe dem inn. Ja, altså de skal lage en egen dark pool for generering av disse ordrene, slik at de ikke blir predictable for maskinene, men samtidig skal de klare å avlese hvordan disse maskinene, så de har på en måte, de går rett og slett til frontalangrep på maskinene. Det blir spennende å se. Early days. Quiz, hvor mye assets har Citadel under management, vet du da? Det vet jeg ikke hva. 24 milliarder dollar. Ja. Det er litt da. Men 1400 ansatte også da, så du må ja, ja, ja. De er jo store, altså de er store overalt. Hva er det som har skjedd med kakao og aluminium og de her? Det har jo gått litt mot resten av markedet. Ja. Altså nå har jo råvarekomplekset, eller råvarer generelt, steget i verdi. Nå har ikke jeg fulgt kakaomarkedet nøye, men aluminium har jeg faktisk fulgt med, og det som skjedde der, det var jo at sånn klassisk, hvis noen har sett på et chart av aluminium i år, så var det en bra oppgangstrend, som da først så brytes trenden, og så brytes det et støttenivå, altså sånn der teknisk støttenivå, og det hagla på med salgsanbefalinger, og to dager senere så går aluminium vertikalt til himmels. Så du snakker om short squeeze. Altså, det der gjorde vondt. Og det der har gjort mange vondt, altså, som har tredje. Altså, den var, vet du hva, den der formasjonen, hvis du var sånn teknisk anlagt, den var så tydelig at Stevie Wonder gikk short. Dette her. Ja. Spørs hvor bra teknisk analyse, klassisk teknisk analyse egentlig er i 2018. Ja, hvem vet. Det hadde vært et bra spørsmål å stille han John Bollinger, fordi at en ting jeg har stusset på med teknisk analyse, så du var jo veldig tidlig med chart i Norge. Ja, med tidsserier, ja. Ja, ja, det at du helt tatt hadde et chart. Ja, altså, før meg, så Dag Fugt var den venn som først interesserte seg for det i Norge. Og han hadde lest boken til Sixten Øhman, som jeg tror Kapital hadde annonser for, eller gjorde en feature på, eller noe sånt nå. Og Dag kjente David Fuller, som drev et selskap i, kanskje fortsatt driver, som i London, som er Chart Analysis, som var kjent over hele verden. Og de to var venner. Så han begynte jo egentlig med dette. Det jeg gjorde, fordi det fantes ikke tidsserier i Norge i det hele tatt, det fantes ikke noen tidsseriedatabase. Ikke year to date, ingenting. Det fantes ingen tidsseriedatabase i Norge. Alt var på ark på børsen. Ja, altså i kolonne. Nei, altså alt var på børskurslister. Ja. Som lå oppå hverandre. Å, herregud. Og slik at jeg laget den første databasen på børskurset på Oslo Børs. Dette var måtte ha vært i 81 eller noe sånt nå, 81, ja. 82 eller noe sånt nå. Og da med en sekretær som het Berit Dalseng, hun satt på at den ene leste og den andre tastet inn, og så byttet vi på. Og så tok vi først de selskapene som hadde to ganger daglig opprop, for det var jo sånn den gangen. Altså de største selskapene, og så de siste tre årene, og så gjorde vi det på alle, og så justerte vi for emisjoner og den biten der. Og så hadde vi den aller første tidsseriedatabasen. Og så tenkte du da, teknisk analyse på det? Nei, jeg tenkte, altså teknisk analyse, statistisk analyse. Nå hadde vi, altså jeg hadde jo drevet med den type analyser tidligere, og nå hadde vi plutselig grunnlag å kunne gjøre det ut, altså gjøre Fourier transform, altså mange sånne forskjellige ting, ulike sykkelanalyser, den type ting. Nå hadde vi et grunnlag for det, for før det så kunne jeg bare mene noe om det, men nå hadde jeg faktisk noe som du kunne mener noe statistisk om. Men spørsmålet da er, et marked der kun du sitter på den statistiske råvaren, ja. Det må jo være lettere å tjene penger hvis det er kun du som klarer å se et mønster. Nei, det vi gjorde da, for vi var jo et analysefirma, det var at vi, jeg tror det var i 82, hvor vi
kom ut med Norges første chartbok, som heter The Oslo Stock Market, som kom ut hver 14. dag, mener jeg. Og det var ikke bare, fordi dette var tiden hvor det var floppy disk, ikke sant? Mm. Floppy drive. Slik at jeg ville sette den i gang når, altså jeg hadde tastet inn børskursene for dagen, den dagen, altså den siste dagen som var en torsdag. Så når jeg tastet inn det, så satte jeg i gang denne her, og da gikk den på en printer. Mm. Og så måtte jeg komme tilbake igjen sånn i 8-tiden og skifte disk. Og så dro jeg hjem igjen, og så kom jeg tilbake igjen nærmere midnatt. Og hvis alt hadde gått bra, du ikke hadde hatt papirstopp, for hadde du papirstopp, så var du ikke ferdig før en eller annen gang på morgenkvisten. Hvis du ikke hadde papirstopp, så tok jeg da denne bunken med chart, som var skrevet ut på printer, og kjørte opp til Pilestredet og leverte den hos et reklamebyrå. Mm. Jeg hadde nøkler dit, la den på en desk til en der, og så gikk den i print, og så var den ute hos abonnentene på lørdag morgen. Så da fikk de den i posten. Og der var det chart over all disse her med noen indikatorer som jeg hadde lagt på. Bollinger Band var ikke der, men jeg hadde noen Wells Wilder indikatorer og litt sånn forskjellig på det. Noen glidende gjennomsnitt av Wells, som sagt, disse Wells Wilder RSI tror jeg det var. Og for den er en kar som heter J. Wells Wilder som fant opp i sin tid. Og så viste den relativ styrke i forhold til totalindeksen, så du kunne se på en egen grafe om den aksjen du så på var sterkere eller svakere enn totalindeksen. Men som, altså, jeg tror kanskje ikke du skjønte hva jeg spurte om. Hvis du er den eneste i markedet som har sånn informasjon, er det større sjanse enn hvis alle har den og tjener penger på den strategien? Fordi at du får jo ingenting som ligner på en crowded trade hvis, la oss si at du går short eller et eller annet, fordi at du tror noe er overkjøpt, for eksempel, på grunn av RSI-en. Ja. Hvis du sitter på den informasjonen i et usofistikert marked der ingen har et chart, ingen har en datamaskin, ingen kan gjøre kvantitative analyser, er det større sjanse, eller er det alt annet like? Altså på det tidspunktet så var jo ingen teknisk drevet i Norge omtrent. Altså vi hadde jo, og det var jo fra før jeg kom inn, så hadde jo Dag noen av Norges største investorer, altså institusjoner og privatpersoner som kunder. Så du kan si at vi hadde markedsmakt. Hvis vi sa at noe var et kjøp, så hadde vi faktisk markedsmakt. Da så du at ting beveget seg. Mm. Men samtidig så har du jo alle de 50 meglerselskapene, eller hva det var som var i Norge på det tidspunktet, som da kunne mene noe annet og ha fundamentale analyser. Så jeg vet ikke, men det er klart at det flere som fikk et chart og kunne se utvikling, det mer sannsynlighet var, og i hvert fall hvis de hadde gått kurs et eller annet sted i verden om teknisk analyse, så var det vel mer sjanse for at de håper å si, mente det samme som deg. Men skjønner du spørsmålet? Jeg skjønner spørsmålet, men på, altså, er det the tail wagging the dog, er det jeg lurer på? Ja, av og til. I to selskaper husker jeg veldig at det var the tail wagging the dog. Norsk Polarnavigasjon og Norsk Vikingolje. Norsk Vikingolje har jeg hørt om. Ja, de to selskapene der, de følte jeg virkelig at når vi mente noe om, så gikk det veldig i den retning. Og når vi snudde, så gikk det veldig den andre veien også. Men må det være, for det som jeg lurer på er, hvis du tar bitcoin da, som et usofistikert marked, hvis man sammenligner med for eksempel S&P Future, så det, hvis man skal prøve å tenke at det er eksperiment, et usofistikert marked, er det lettere å lese den kollektive psykologien, fordi at det er ikke en milliard mennesker som sitter og hamrer løs på det markedet, og da på en måte skue psykologien, sånn at det blir mer vannet ut, mens i et nytt marked. Nei, altså jeg tror du må ha en eller annen form for kritisk masse, slik at psykologiske prinsipper gjelder. Men er dem noe som du kan si med relativt stor sikkerhet at kommer til å fungere? Jo, men det er vel det du ser, og det så du da, og slik er det i dag etter min oppfatning, er at du finner jo ikke én modell, én indikator som virker i alle sammenheng. Det finnes ikke, i hvert fall vet ikke jeg at det finnes. Men det du finner, det er at du finner en suite, og så ofte så passer det litt til din egen personlighet, hva du ser på og hva du ser etter. Så finner du på en måte en suite av indikatorer, la oss si 5-10 indikatorer som du bruker, eller 2-3, hva som helst. Og så veksler du mellom disse. Og det er det, altså det er jo der på en måte kunnskapen ligger. Det er å vite, altså å se forandring, altså før
Altså se den tidlig. Altså akkurat som en trend som forandrer seg, ikke sant? Altså å se faktisk at det skjer før det for sent. Det det handler om. Og i hvert fall for min egen del i dag, så brukes jo tankekraft og forskning på å se disse og detektere og avlese og forsøke å modellere disse regimeskiftene mye mer enn indikatorene som der ute. Det mye viktigere. Folk driver og studerer trender. Jeg studerer hva skjer når det ene, når det går over fra en fase til et annet, altså ikke nødvendigvis fra oppgang til nedgang, men når det endrer volatilitetskarakteristika og den type ting, der ligger det mer å hente etter min oppfatning. Får jeg lov å foreslå et eksperiment for det her? Dette er faktisk en veldig interessant problemstilling som jeg egentlig ikke har hørt måtte diskuteres på denne måten i hvert fall. Er det mulig å sitte med det som ser ut som real-time data, som er historisk data, og ta for eksempel 1929? Er det mulig å kjøre kontinuerlige analyser uten å vite om det her er 1929 eller ikke, for å klare å med en prosent eller et eller annet, og si hvor sannsynlig det er at noe er alvorlig galt i markedet? Eller 1987? Altså jeg vet ikke, fordi altså 1987, ta i tilfelle 1987, der er jeg tidlig ute. Jeg er ute egentlig i måneder før det smeller, og mener at det skal gå gærent. Men jeg er ute altså godt før det smeller. Samme egentlig i 2008. 2008 var spesielt ille. Da var jeg ute 8 måneder før. Og det er sånne ting som jeg har forsøkt å forbedre. Altså, hvordan kan du forbedre det? Og det kan du blant annet gjøre gjennom instrumentbruk, sånn at hvis du sitter på feil side av markedet, at du ikke taper veldig mye ved å gjøre det i den perioden, men at du har råd til å bli sittende, om du vil feil, da, en periode før du eventuelt får rett. Så jeg vet ikke, jeg tror jo at du hele tiden, for det første er jo, mennesket er utrolig fragilt, har du et bedre uttrykk? Altså vi er skjøre, vi er veldig skjøre, ikke sant? Altså det er så mange ting som virker inn på oss, inkludert hva vi har spist den dagen og hendelser den morgenen og så videre, slik at for mennesket er ikke spesielt robust til å foreta disse avgjørelsene og vurderingene. Det er derfor vi forsøker å programmere dem. Det er derfor vi forsøker å få dette over i modellform, slik at det skjer mye mer objektivt. Og det har vi ikke hatt anledning til å gjøre før stordata ble tilgjengelig og prosessorhastigheten ble forbedret. Nå finnes det liksom mulighet å kjøre sånne ting som 29-scenarier, 87-scenarier og sånt nå. Har du prøvd å kjøre sånne? Nei, jeg har ikke det. Jeg har gjort det på mye mer mikroaktige data. Det har vært veldig interessant å se, altså om så bare for en for å vise fram en stordata, eller hva du skal kalle det, og kunne kjøre inn, la oss si, 100 000 scenarier, og i de 100 000 så er liksom alt fra panikken i 1907 til 29, hele oppturen på 50-60-tallet. Liksom, altså. Men jeg kan fortelle en annen, håper jeg, litt lignende sak, og det var at jeg kunne sitte og se inn i skjermene daglig, altså, eller det satt jeg og gjorde, og så ville jeg plutselig si at nå skjer et eller annet, her er et eller annet, og så ville de rundt meg si at her har ikke skjedd en ting, det er jo ingenting, jo kursene forandrer seg ikke i det hele tatt, og så for så, la oss si noen minutter etterpå, så dro det en eller annen vei. Og jeg har ikke noen forklaring på det, fordi det jeg satt og så på de samme kursene som de gjorde, de så rett inn og sa at det er jo ikke noe bevegelse her, det er ingenting som tilsier det. Og min teori på det, og den kan være feil, den kan absolutt være feil, det var at det finnes, altså noen der ute vet et eller annet, altså noen får litt tidligere informasjon, noen får en tidligere indikasjon om du vil, og det gjenspeiler seg i fløtteringen av kursene, altså skjønner du, altså kursene, selv om det ikke går noe særlig opp og ned, kanskje 34, altså kjøpskurs 34 står bare og blaffer. Det blaffer ikke nok til at du egentlig ser det, men signalet går gjennom optiknerven din og treffer et eller annet sted i hjernen din med en heuristikk for det, som sier at just, det der har jeg sett før. Magefølelse. Ja, kall det hva du vil, men jeg tenker jo at det er noe mer fysisk enn det, uten at jeg kan
Magefølelsen er høyt. Bevise det. Høyst reell. Det er jo data crunching på ekstremt nivå. Ja, jeg vet det. Altså, jeg vet det, men jeg skulle gjerne ha at det var mer akademisk og sånn at du kunne si noe mer om det. Men jeg vet jo i dag at, ta for eksempel Renaissance og disse her andre, det er jo ikke finansfolk som jobber der. Det er folk som er eksperter på data i forskjellige former. Altså enten de er fysikere, ikke sant, astronomer. De setter seg ned med en serie data og prøver å finne ut, og er ikke egentlig interessert i å vite om det stammer fra bitcoin, aluminium, kakao eller Norwegian. De bare setter seg ned, ser på data og prøver å finne ut, hva er dette for noe? Ikke sant? Hva har jeg sett dette før? Hva er dette jeg ser på? Hva er det for noe? Altså ikke er det Norwegian, men hva er det jeg ser på her? Jeg var en gang i San Diego på besøk hos en jeg kjenner der, og da var det masse sånne fintech små selskaper. Og da husker jeg det var ett som jeg likte så godt, selv om at det var sikkert grunnarbeidet var sikkert bra nok, men jeg likte måten de tenkte på. Det du kunne gjøre var, jeg husker ikke hva det heter noen gang, det ble aldri noe av det selskapet, det var liksom en kar. Men det han hadde laget var et system for du kunne ta og plotte en aksje, la oss si Apple, og så kunne du plotte en event inn, og så satt du en tidsserie. Men tidsserien var litt annerledes enn den var vant til. Den var minus 5 dager og pluss 5 dager. Og så kunne du plotte inn en event, for eksempel en altså kvartalstall eller en børsmelding av et eller annet slag. Det var masse ting. Det de hadde gjort var at de hadde crunchet historisk data, og så de bare laget syntetiske aksjekurser fremover basert på hvordan hendelser som skjedde. Så hvis det var for eksempel kvartalstall, så var det uavhengig om det var positivt eller negativt, det var bare kvartalstall. Og så tegnet den en graf basert på all dataen. Og det var interessant. Det var liksom teknisk analyse fremover på en måte. Og jeg kan skjønne at noen investorer vil like å ha sånn type ting å lene seg på. Det finnes ikke et fasitsvar, men det gir deg litt sånn, for at jeg tror mange tradere, kanskje spesielt, har problemer med å forestille seg at ting kan forandre seg. For man er så ankret i nåtida. Det er vanskelig å forestille seg at gulvet på sveitsefrangen skal forsvinne. Fordi at du tar det så for gitt. Det er liksom bibelen din, ja, på en måte. Og så plutselig er den brent opp og borte. Og mens, eller jeg likte den måten å approache en graf på. En fremtidsgraf. Men det er jo nettopp det du sier der, er at Bibelen blir brent. Det er jo det som skjer, ikke sant, i type 780 selvfølgelig, også under .com, da ble Bibelen brent i begge retninger, ikke sant, altså både når dette gikk opp, fordi det var jo luft som dro, ikke sant, det var jo ingen verdens ting der, det var jo ikke selskaper som var jo knapt, de var jo knapt stiftet før de dro, og til nedsiden så falt det mye mer enn noen liksom kunne forestille seg, og i samme 2008, og jeg skal love deg nå, for dette har vi snakket om før, ikke sant? Nå er vi kommet så langt, nå er vi 10 år fra finanskrisen, og du har byttet ut en hel generasjon med megler og analytikere og den type ting, så jeg kan love deg. Strateger. Ikke minst. Så jeg kan love deg at hvis du nå kommer de fleste til å bli religiøse hvis dette fra hverandre, fordi nå er det veldig få som har erfaring og har sett noe annet. Jeg abonnerer på et nyhetsbrev fra en sånn independent analytiker. Hver eneste uke er det noe ny fanskap han har klart å finne fram. Og det slår meg at folk må være så kreative på å finne grunner til å være pessimister. Det er liksom, han lager sin egen chart basert på en eller annen relativ verdi. Men det er jo alt mellom himmel og jord peker på at det her kommer til å ta slutt. Men det gjør jo ikke det. Det bare fortsetter. Ja, altså det gjør jo det når, altså du må, den siste pessimist og så videre, må ha blitt optimist, du må liksom måtte... Hva heter han, franskmannen i Société Générale? Jeg vet hva du mener. Som alltid er negativ, mener du? Ja. Nå søker jeg bare på Société Générale negativ. Jeg siterte Kit Jukes her forleden dag, men det er ikke han. Han kjenner jeg faktisk. Han er en fantastisk fyr. Ja, han hadde, jeg synes han hadde så utrolig, hva var det han, jeg skal se om jeg finner sitatet til Kit Jukes. For det var veldig bra. Han er en veldig bra person. Hvis du ikke følger, du kan følge ham på Twitter, og han har et nyhetsbrev også via Société Générale. De har jo en del du kan abonnere på som han er. Jo.
Dette fra Kit Jukes. Dette var i forrige uke. What matters now, dette måtte være i Financial Times, what matters now is the nervousness induced by both President Trump's late cycle fiscal largesse and his Twitter feed. Det er ganske bra. Det er det som teller. Det er Twitter-feeden til Trump, det er den som styrer. Jeg søkte på største general og bear. Albert Edwards. Albert Edwards. Altså hvis du ikke har lest Albert Edwards rapporter, jeg ville ha skippet og lest det via en avis. Bare lest dem direkte. Det er helt, helt magisk hvor mange måter han klarer å være negativ på. Og han er alltid, absolutt alltid negativ. Men han hadde en rapport for et par måneder siden der han visste et lite hint av positivitet. Og i neste rapport så henviste han til det, at nå var han tilbake. Men han er jo den mest populære som banken har. Ingen matcher han. Hvis han har et foredrag, så kommer det tusenvis av folk for å høre på. Det er ingen grense for. Det var Kit Jukes som fortalte det litt sjalu. Men her, altså i dette landet her, så tror jeg at her tror jeg du har minimal sjanse for at noen at det blir han er stjerne. Nei, men at mange kommer dersom du er negativ. Altså, jo, for vil, han kommer dem, men for ingen. Her i Norge? Ja, han er jo veldig, veldig berømt okay. i Norge. Er han det? Ja, ok. Han har blitt omtalt i alle år i den og okay. finansavisen, tror jeg. Så akkurat han tror jeg kan trekke folk, men en sånn permabær har en tendens til å folk blir lei av det liksom. Jo men altså er du permabær så tilfører du ikke fryktelig mye verdi heller, med mindre du holder kjeft mellom hver gang liksom det gjelder. Da er det jo greit nok, men hvis du er bearish uansett hvor du er hen, så er det jo ikke så attraktivt å høre på. Hva du synes om Zero Hedge nå? Altså jeg ser overskriften deres, det er veldig, veldig sjelden jeg leser hva det dreier seg om. Det hender jo liksom, altså det som kan av og til fange der er fordi de har et eller annet chart eller noe sånt, noe som gir meg, altså som på en måte fanger interessen, og så kikker du på hva det er. Men jeg må innrømme at det er veldig sjelden jeg leser. Jeg synes det var friskt når det, må jo ha vært ute, det må jo være 10 år med Zero Hedge. Mars 2009 kom det. Akkurat. Det var ikke så langt unna. Men, jeg brukte å snakke med han Kisten, Daniel Ivandinski, han som står bak da. Men han må jo ha noe galt med seg. Nå er det jo 30-40 folk som sitter og skriver. Ja. Men de hadde veldig, grunnen til å spørre, de hadde en veldig rar vridning som ble ekstremt politisk rundt Donald Trump. Okay. Litt sånn alt-right vridning på en måte. Så jeg lurer, men det ser ut, jeg er inne på siden, det ser ut som om jeg er tilbake til finans egentlig, for nå er det noe som skjer. Så når volatiliteten var lav, så virket det som de feida litt fra finans. Men da tror jeg alle feida, ikke sant? Hva skulle du si om det, ikke sant? Det er flatt vann, hva skal i all verden skal du si om det? Pent vær i dag også. Og i dag er det pent vær, da. Liksom. 1 time og 27 minutter står det på den her rekorden. Wow. Ah, ja. Imponerende. Jeg tror kanskje vi avslutter der, og minne folk på å gå på ig.com/no for å signe opp på den konferansen. Jeg tror det er begrenset plass, og det kommer garantert å bli. Jeg liker at de skal ha det på latter. Jeg vet ikke om det. Ja, det var bra, men her jeg har et bra sitat til her, men dette er fra A til C Clark. Snakk inn i mikrofonen. Ja. A til C Clark som sier any sufficiently advanced technology is indistinguishable from magic. Det er litt kult. Det er litt kult. Jeg tror vi avslutter nå, og så tar vi vår samtale med Erik Hansen fra IG Markets. Kunder som handler via IG kan gjøre det på flere måter, kan man ikke det? Jeg er ikke helt sikker, men du kan bruke flere handelsplattformer. Altså, du kan bruke, veldig mange i Norge bruker Infront for å monitore markedet. Kan man handle IG-produkter over Infront, eller må man bruke hjemmesiden? Det stämmer att vi har olika plattformar. Vi erbjuder inte Infront, utan våra mer avancerade plattformar som vi erbjuder våra kunder heter bland annat Pro Realtime och MT4, MetaTrader 4. Akkurat. Så MT4 är equivalent av Infront, alltså det ser ganska likt ut av, för folk är vant att förhålla sig till ett program. Ja, precis. Det är en nedladdningsbar plattform, så den laddar ner på datorn och installerar. Dock ska jag inte jämföra med Infronten. Men jag skulle säga att de flesta av mina kunder som kräver lite mer avancerade verktyg, lite mer charts, lite mer teknisk analys, lite mer funktioner,
De gillar att handla i pro real time. Och det, jag ska säga, det är ett suveränt verktyg. Men om man brukar DMA-produkter, kan man inte handla i flera plattformar då och så? Ja, det är lite olika där. Det bästa egentligen att man ringer in till sin kontaktperson på IG och berättar vilka produkter och marknader man handlar. Så tar vi fram en skräddarsydd lösning för kunden. Okej. Okay. Ja, det finns ett API. Ja, det finns API också. Ja. Om man har egna system och vi kopplar upp sig på IG. Så att man kan göra det väldigt enkelt och man kan göra det extremt avancerat. Ja. Och alla traders har olika strategier och handlar på olika sätt. Och vi erbjuder ett flertal olika plattformar och typer. Och men när du kom hit så drev du att trada på telefonen? Ja. Utan att gå i detalj kodade på mig. Men hur program brukar du då? Det är IG-appen på mobilen. Man kan söka på IG Trading. iPhone eller Android. Och då har du en applikation på mobilen. Som är synkroniserad med alla våra andra plattformar också. Så att även om du tar dina positioner i MT4 eller Pro Realtime eller via hemsidan, så kan du monitera allting via din telefon också. Cool. Så allting är sammankopplat.